Vi skal se litt på forskjellen på waveform chart og waveform graph. Og jeg har laget et program på forhånd her som har en liten omregning rett og slett fra en såkalt PT100. Det er en temperaturføler som gir ut en resistans som er avhengig av temperatur. Og så regner den det om til grader Celsius i denne formelen der sånn. Vi kan jo prøve programmet å se, og vi ser at en waveform at den røde her følger etter termometret, og waveform chart, den viser historikken. Og legg merke til at den dytter nye data inn på høyre sida, og dytter gamle data ut på venstre sida. På den måten her. Min waveform graph har ikke gjort noen ting med enda. Den ikke koblet til engang. Tenkte vi skulle se litt på hva vi kan gjøre der. Hvis jeg kobler til den, så får jeg en protest. Fordi at den her sier at kilden er 64-bits, mens det du ønsker det er en array på mottaket. Det står her 1D-array på mottaket. Ok, da får vi lage en array av dataene. Den forventer med andre ord en slags tabell av dataene, så jeg bygger med en array av den enkelte dataen der. Siden jeg bare skal ha en ut, så blir det en array. Så nå er det merkelig nok en array, en tabell med bare en eneste celle, men det er i hvert fall en tabell. Så kjører jeg nå og ser. Charten fungerer bra. Grafen, der ser vi ingenting. Og det handler om hvordan denne grafen fungerer. Den tar et sett med data, og neste gang loopen kjører, så tar den et sett med data og overskriver de gamle med. Så den her vil altså sette én prikk, for den har bare én data i tabellen. Og neste loop så overskriver den prikken med en ny prikk. Vi rekker aldri å se resultatet fordi at vi stadig overskriver disse dataene. For å kunne se det, så er det lurt å sette inn en for loop. På den måten der. Jeg skal få den til å kjøre 100 ganger. Så nå skal jeg altså få 100 data i tabellen min. Og som vi har sett på før, en for loop bygger automatisk en array, og så vil det ligge 100 data i det arrayet når det her kommer ut. Og så er det 15 millisekund pause, så det vil si at 100 ganger 15, 1500, så hver kjøring tar 1,5 sekund. Vi prøver. Vi ser charten oppe, den fungerer som før, og grafen nede, den skriver de settene med data som jeg hadde. Nå skal jeg gi en liten tjut-tjut, og den kom fram der. Så den skriver de dataene, 100 dataene jeg har, og presenterer de på utgangen her. Overskriver med nye data hele tiden. Noen ganger så er det nyttig å gjøre det på denne måten her, mens andre ganger så er det nyttig å gjøre det på den gangen, på den måten der nede. Så vi trenger begge to. Når vi nå trykker på stopp-knappen, så er det en liten treghet før den stopper. Vi kan prøve igjen. Kjøre den. Stopp-knapp. 1, 2, 3. Der stopper den. Og grunnen er at den kjører ferdig for-loopen først, før den går ut her og sjekker status på stopp-knappen. Det kan være nok så tungvint. Det er ikke elegant i et program. Og vi skal se at for-loopen, den har faktisk en mulighet for å legge inn en conditional terminal. Det er altså et stopp-knapp, eller mottak av stopp-knapp. Vi må bare få plassert den riktig. Og så gjør noen til sånn ordentlig stopp-knapp igjen. Så jeg vil nå ta min stopp-knapp og sette den inn der. Og så vil jeg bygge på med den. Stopp-knappen min vil nå stoppe den. Og så er det tunnel-moden her. Er altså at den har bare presentert den siste dataen. Ut med den der på stopp-knappen. Vi får prøve igjen. Programmet kjører bra. Waveform dytter data inn på den ene siden og ut på venstre siden. Charten viser meg 100 data av gangen, som forventet. Stopp-knappen virker umiddelbart. En gang til. Stopp.
Et siste lille triks. Når man har programmet sånn som det her. Det her en standardinstallasjon av LabVIEW, og den viser disse ikonene i sin store størrelse. Det vil si her for eksempel så ser jeg faktisk et lite ikon at den her med den røde fylle inni, som da et standard for termometer, den her med blå fyll og at du ser den skiveknappen, det viser der. Det ikke alltid vi ønsker så mye informasjon, vi vil heller ha god plass. Så da kan jeg ta høyre musknapp her og klikke vekk den her View as icon. Da blir den liten. Så det pleier jeg å ha som standard, at jeg ikke liker det her View as icon-systemet. Jeg tar det vekk, for da blir programmet mindre og ryddigere. Og hvis jeg lurer noe på hvor en av den her er, så kan jeg dobbeltklikke på den, og så blinker den opp i frontpanelet. Så da blir det lekkert uansett. Dette kan man sette som standard. Man kan altså velge at det ikke skal være View as icon. Hvis jeg går på Tools, Options, og så går jeg på blokkdiagrammet, og så Place Front Panel Terminals as Icons. Nei, jeg vil ikke ha icons. Ok. Nå skal jeg plassere en ny, hva som helst, Engage. Der. Og vi ser at den kom i sin lille form. Det foretrekker jeg.